Velkommen til Turefjell. Nå står vi i Flå, først i Hallingdal, på 700 meter med fantastisk utsikt over andre siden av dalen. Nå er vi i skiheisen på Turefjell. Her er det første heisen som er bygget hos oss, med tre nedfarter på øresiden. Heisen er 740 meter lang, og dette er et familieanlegg som passer de aller fleste. Og her er det fint for de minste å lære seg å stå på ski. Bakkene er ikke ekstremt bratte, men vi har en blå, en grønn og en rød løype, så det er noe for alle. Den lengste bakken er ca. 1 kilometer lang, og her kommer det også etter hvert parkelementer og rails og småhopp, sånn at vi får et bredt tilbud. Og det er en bakke og et skianlegg som vil passe for de aller fleste. Alpinanlegget skal også utvides på sikt, med en heis til noen kilometer lenger vest. Og sammen rett bak oss her vi ser nå, et stolheis som kommer til å gå helt på toppen av Kristmatten, som ligger på 1076 meter over havet. Vi startet salget sommeren 2018, og til nå så er det over 200 familier som har valgt å velge å sette opp sin hytte her på Turefjell. De første 100 hyttene er klare, og dette er første start, og vi har nå kommet til en etablering, vi har blitt en destinasjon. Og på sikt så skal det komme 2000 hyttetomter her oppe, som skal bygges ut på sikt og i takt da med aktivitetsinfrastruktur. Det er et område som passer for alle, men vi ser at stort sett de fleste som kommer hit er fra Østlandet. Gamle Buskerud, Vestfold, Telemark, Oslo og Akershus. Og det kommer på grunn av kort reiseavstand. Det er 90 minutter å kjøre fra Oslo-grensa opp på fjellet her oppe. Nå er vi midt i løypenettet på Turefjell. Her er det en 3 km runde som heter Slottmrunden, som går inn mellom hyttefeltet. Og planen er at alle hyttene som kommer i all fremtid skal ha det vi kaller for langrenn inn og langrenn ut. Det skal være kort vei fra hytta, og du skal slippe å bruke bil for å komme deg inn i langrennsporet. Her nede er det lune løyper som ligger inne i skogen, inne i fint terreng. Og for de som vil, så kan man ta heisen opp på toppen, eller gå en bakke opp i eventyrløypa. Da kan man gå i tråkka spor helt opp til Hemsedal, og det er 10 mil hver vei for de som orker det før frokost. De aller fleste hyttekjøperne hos oss er småbarnsfamilier, som er i etableringsfasen, og unge mennesker som er aktive og liker å bruke naturen og bruke aktivitetsinfrastrukturen som vi bygger. Skiløpene, langrennsløpene, alpinbakkene, sykkelløpene og stiene. Nå er vi på vei til en visningshytte som står oppe hos oss, og det er satt opp 10 ulike visningshytter fra forskjellige hytteleverandører som kunder kan komme opp og se på egen hånd eller sammen med en av oss for å få den komplette følelsen når de kommer på visning og kunne se hele pakka da. Både tomt og grunnarbeid og natur, men også gå inn i hytter for å få den følelsen av hvordan det er å ha hytte oppe hos oss. Nå står vi i en Telemark-hytte, modell Urus, som er den første av denne modellen som er satt opp i Norge, og den er satt opp som en visningshytte oppe på Turefjell. Fra vi startet i 2017 har Skue Sparebank vært en av våre sterkeste samarbeidspartnere, og vi har hatt kontakt med lokalkontoret på Flå, men også de som sitter i Drammen. Og sammen med Skue skal vi i Turefjell bygge lokale verdier her på Flå.